Просто воссосали. Løvemod skudd. Jeg tror det er oppe på fjellet. Nei, jeg scoutet over der i sted. Jeg kunne ikke se noe, men jeg vet ikke om jeg er for langt unna til at jeg kunne sett det. Nei. Kanskje havna. Kan vi ta det garasjebygget der, for det er jævla lett å baile ut fra det, og hoppe ut og ja. Styre som en vil, og scoute ifra. Det er mange exits. Ja, så er det egentlig bare en vei inn. Flere veier ut, men det er bare en vei inn, som hun sa. Det går vel an å ligge på taget her for ganske god oversikt. Ja, jeg er på taget nå. Ja, hører du skutsjer rundt oppi der? Hva jævla høyt det skulle være når du kravler. Nå blir jo sykehuset utenfor ringen, så det kan fort komme noen løvenstarter. Ja, jeg kikker den veien. Og warehouser nå, så nordøst kan også være... Ja. Tyv igjen. Please, Iron Jesus. Ja, det er denne ringen som avgjør om det blir dinner eller ikke omtrent. Ja. 16 igjen. 14 igjen. Åh, satan! Helvete. Ja vel, men... Vi blir her da. Det tror jeg jo. Jeg kan nesten trygt si at ikke det ikke kommer noen fra sykehuset lenger, så... Ja. Northwest er så å si clear. Og warehouseene og sånt, ja det er jo... Ja, men der er det... Jeg scouter litt den veien nå, jeg. Ja, warehouseene er jo langt utenfor, og containerhavnen er langt utenfor. Ja, men om det kunne være folk da. Ja. Jo, men de hadde døde, de hadde ikke kommet seg i sikkerhet. Det var jævla lurt å ta dette bygget her. Ja, ja, ja. Thank you, ring Jesus. Jeg kan nok skoppe. Ja, jeg tror jeg ser han. Ja, han er helt på toppen av fjellet der, så det er east. Han er på vei ned nå. Han har drept en, har han ikke det? Eller er det ja, den som ligger? Nei, det er kompisen hans sin. Ta skudd? Nei. Jeg føler... Jeg har ikke SR. Jeg hadde 8 med SR, kanskje. Men det er jævla langt vekk. Så gir vi opp posisjonen vår. Sånn, folk tipper nok at det er folk her, men... Ja, jeg ser også folk rett foran oss, south east. Med de andre byggene. Det er en helt på enda gjære der. Ja, jeg ser han, jeg ser han. Han... Han var ikke lett å se, men han som kom ned på fjellet, han... Nokka. Gull. Du fikk et skudd på deg nå, du. Yes, sir. Du får være vår. Nei, aner faen ikke. Han traff. Traff jævla dårlig. Kan ha vært han som kom ned fjellet. Ja. Jeg ser han nå. Han er east. Kjører han, ja, han vet at vi er her. Ja, han er bak noen trær nå, så jeg ser han ikke. Noen trær som er foran den ringen er der ennå. Er det det? Nei. Jeg ser han, han er 30. Så du han? Ja, 30 bak treet der. Han la seg ned. Han la seg ned, ja. Så ser jeg en til som kommer ned fra fjellet, han er også bak et tre. Bil.
De stopper. Jeg kommer til å ta skudd på de så fort de gjør det. Der fikk de faen meg. Nice. Ikke døde bak der enda, men... Det er en... Er de, yeah. Klarer de seg bak tre, de her jævlen der? Jeg tror de gjorde det. Ja. Nice! To kills. Fire igjen. Ja, det er enda de to bak det treet der. De tror jeg enda lever. De må bevege seg nå. Det ligger en død ved siden av det. Det ene. Ok. Og så tror jeg det er en sør-vest for oss. Jeg vet ikke om han som løper ned fra fjellet i stedet, om han enda er død. Men han kan være de nærme. Jo, jeg ser en... du har rett. Ja, der ja. De er døde i bak treet. Han kommer utenfor ringen nå. Ok, han er nokka. Som... Jeg tror han dør. Nei, det var ikke jeg som nokka han. Nei, det var Playsom. Kill. Oh, nice. Fire igjen. Oi. Helvete og flaks vi har hatt. Jeg så funke den ringen. Det er to igjen. To igjen. De er jo rett her. Satan flaks vi har hatt. At ingen har granat på oss. Ja, det er kanskje enda mer flaks. Så ser vi om jeg kan få beita det litt. Det kan være i garasjen der, for eksempel. Eller om de har lagt seg bag. Bag den haugen? Ja, det er ting. Kan være. Pass på at ikke det er bygget her. Tror vi hadde hørt det. Bare se, for jeg får bedre oversikt her med vinduet. Jeg ser de på toppen av haugen der. Nok. Begge to er bare der. Han løper bort her nå. Jeg lurer på om, hvis du dekker nå. Ok, nå står jeg på... Det neste taget. Ja, bare sky, bare dekk. Nice! Yes! Jævla bra! Vi kunne faen meg bare stå der, vi. Den var faen meg fin. Ja, da var vi for en gang skyld, var vi faen meg heldig med den jævla ringen på slutten. Ja, ja. Der ser jeg hvordan det kan gå når man er heldig.